Velkommen til min andre vlogg. I dag er det 10. januar. Og i denne uka så har jeg tatt og gått mye tur. Og tatt en del TikTok. Og i går ledet jeg et møte. Så det var utrolig kult. Alisa går tur med meg nå. Hun er på dress. Det er viktig kul. Og når jeg ledet møtet, så var det utrolig bra. Jeg var litt sånn nervøs, men det gikk bra. Og så har jeg vært med nærmeste familie. Nå har jo det blitt helt slik som i fjor igjen. At samfunnet nesten er lukket. Det er ikke lov å ha besøk av noen engang. Så ja, det var ikke akkurat en veldig bra sak til kveld. Men vi klarer dette sammen.